Visjon, ledende innen utvikling, markedsføring, produksjon og levering. På hvilken måte hjelper Lean dere med å holde visjonen? Uten Lean så har ikke vi mulighet til å kunne produsere i et arbeidsintensivt land som Norge. Det er alt for høye kostnader til at vi skal kunne fortsette å drive her hvis ikke vi jobber med Lean. Så fokus er rett og slett helt nødvendig for å opprettholde industrien. Du snakket om at du skulle legge ned en avdeling. Hadde det sett annerledes ut uten Lean? Jeg vil si det at hadde det ikke vært for den Lean-jobben som Otta har gjort de siste årene, så er det Otta som hadde vært nedlagt i dag, og Arneberg som hadde vært videre. For de har et produktspekter som gjør at vi mer ønsker å ha dem enn Otta i utgangspunktet. Hvorfor synes du det? Unnskyld? Ja, for Otta sin del så ser vi at det er helt avgjørende at vi klarer å opprettholde produksjonen. Hvorfor skal dere få årets pris? Jeg synes det er viktig at kanskje fremhever gamle industribedrifter. Det ser vi selvfølgelig veldig lyst på. Ok, tvi. Takk skal du ha. Takk for det. Takk.